Leksjon 1. Utforske alternativer. Jeg utforsker forskjellige alternativer for mitt kommende prosjekt. Det er unikt. Hva slags alternativer vurderer du? Jeg ser på ulike temaer og materialer for designet. Det høres interessant ut. Fortsett å utforske til du finner den rette passformen. Ja, jeg synes det er nyttig å ha spesifikke tidsfrister for hver oppgave. Det er en smart strategi. Det holder deg fokusert og motivert. Nøyaktig. Det hjelper meg å administrere tiden min effektivt. La oss brainstorme sammen hvis du trenger flere ideer. Det vil jeg gjerne. 2 hoder er bedre enn 1. Leksjon 2. Håndtere angst. Til slutt, fokuser på dype pusteteknikker for å roe deg ned når du er stresset. Det er et flott forslag. Jeg glemmer ofte å puste dypt. Det hjelper virkelig med å sentrere tankene dine og redusere angst. Jeg vil definitivt prøve å inkludere det i rutinen min. Har du brukt andre avspenningsteknikker? Ja, noen ganger gjør jeg yoga, som også hjelper meg å slappe av. Yoga er utmerket for både kropp og sinn. Absolutt. La oss planlegge en yogaøkt sammen snart. Det høres perfekt ut. Det vil være en fin måte å slappe av og koble seg på. Leksjon 3. Sette tidsfrister. Ja, jeg synes det er nyttig å ha spesifikke tidsfrister for hver oppgave. Det er en smart tilnærming. Det holder deg på sporet og ansvarlig. Nøyaktig. Uten tidsfrister har jeg en tendens til å utsette. Jeg kan relatere. Å ha en tidslinje motiverer meg virkelig til å få ting gjort. Hvilke strategier bruker du for å administrere tiden din effektivt? Jeg liker å lage en daglig huskeliste og prioritere oppgaver. Det er en god idé. Jeg burde begynne å gjøre det også. Det hjelper virkelig med å rydde tankene dine og fokusere på det som er viktig. La oss hjelpe hverandre med å holde seg organisert og i rute. Leksjon 4. Innsamling av informasjon. Ja, jeg har gjort min forskning og samlet all relevant informasjon. Det er fantastisk. Det er viktig å være godt forberedt. Jeg ønsket å sikre at jeg hadde alt før jeg tok avgjørelser. Smart trekk. Hvilke kilder syntes du var mest nyttige? Jeg brukte anerkjente nettsider og noen akademiske artikler. Stor. De kan gi solid innsikt og data. Ja, jeg føler meg mer trygg nå som jeg har all denne informasjonen. Det er nøkkelen. Kunnskap gir oss mulighet til å ta bedre valg. La oss diskutere hva jeg fant. Jeg vil gjerne høre dine tanker. Leksjon 5. Fotografering som hobby. Du er ganske kreativ. Hvorfor prøver du ikke å fotografere? Det er en god idé. Jeg har alltid ønsket å utforske det mer. Det er morsomt å fange øyeblikk og uttrykke deg selv gjennom bilder. Absolutt. I tillegg lar den deg se verden i et annet lys. Har du tenkt på hva slags fotografering du vil prøve?
Jeg er interessert i natur og portrettfotografering. Begge disse er vakre motiver. La oss planlegge en fotovandring sammen. Det vil jeg gjerne. Det vil være en fin måte å øve på. Ja, og vi kan dele favorittbildene våre etterpå. Leksjon 6, transittkort. For betaling kan du bruke et transittkort. Hvor kan jeg få tak i et av disse transittkortene? Du finner dem vanligvis på togstasjoner eller nærbutikker. Det er praktisk. Det vil spare tid når du bruker offentlig transport. Nøyaktig. I tillegg tilbyr den ofte rabatter på billettpriser. Det er en bonus. Jeg vil definitivt se etter den før turen min. Det vil gjøre reisene dine så mye enklere. Jeg er spent på å utforske med kortet. Det høres så lett ut. La oss planlegge reiserutene våre sammen når du får kortet. Leksjon 7, taxi vs shuttle. Hei! Tar du taxi fra flyplassen? Nei, jeg foretrekker skitelbussen. Det er billigere og mer praktisk. Det er et smart valg. Hvor ofte går skiscene? De kommer hvert 15 minutt, så du trenger ikke vente lenge. Perfekt. Det er fint å ha pålitelige alternativer tilgjengelig. Ja, og det gir deg tid til å slappe av før du når destinasjonen. Jeg vil definitivt vurdere det for min neste tur. Det burde du. Det er en problemfri måte å reise på. La oss fortsette å dele reisetips. De er så hjelpsomme. Leksjon 8. Gå på treningssenteret. Hei, har du vært på trening i det siste? Ja, det har jeg. Jeg har startet en ny helse- og treningsrutine. Det er kjempebra. Hva slags treninger gjør du nå? Jeg fokuserer på styrketrening og noen kondisjonsøkter. Flott kombinasjon. Styrketrening er så gunstig. Sikkert. Jeg føler meg sterkere og mer energisk hver dag. Det er fantastisk. Hvor ofte går du på treningsstudio? Jeg prøver å gå minst 4 ganger i uken. Imponerende. La oss motivere hverandre til å være konsekvente. Leksjon 9. Måltidsalternativer. Jeg hørte at de har forskjellige alternativer som kylling eller pasta. Ja, det stemmer. Det er fint å ha valg når man spiser ute. Hvilken foretrekker du vanligvis? Jeg har en tendens til å lene meg mot pasta. Det er bare så mange deilige varianter. Jeg er enig. Pasta kan være veldig trøstende. Hva med deg? Har du en favorittrett? Jeg elsker kyllingparmesan. Det er en klassiker. Det høres deilig ut. Vi burde prøve å lage det sammen en gang. Ja. Å lage mat sammen ville vært veldig gøy. Leksjon 10. Sideordrer. Klart, jeg tar det for deg. Kan du også be om en side med pommes frites? Absolutt.
Pommes frites passer perfekt til nesten alt. Det gjør det virkelig. Hva slags pommes frites liker du best? Jeg elsker sprø, gyldne pommes frites, spesielt med litt hvitløkskrydder. Det høres deilig ut. Jeg foretrekker søtpotetfries. De er også flotte. De har en så unik smak. Ja, og de er litt sunnere, noe som er en bonus. La oss sørge for å få begge typer neste gang. Leksjon 11. Utforske landsbygda. Jeg planlegger å dra et avslappende sted. Det høres deilig ut. Hvor tenker du å utforske? Jeg tenkte på å utforske landsbygda. Det er en stund siden jeg gjorde det. Landsbygda er så fredelig. Jeg elsker frisk luft og åpne områder. Nøyaktig. Det er en perfekt flukt fra byens mas. Er det noen spesifikke steder du har i tankene? Jeg vil gjerne besøke de bølgende åsene og kanskje gå noen fotturer. Det høres fantastisk ut. Jeg kan bli med deg hvis du vil. Det vil jeg gjerne. Det blir morsommere med selskap. Leksjon 12. Lokal sportsbutikk. Jeg pleier å gå til en lokal sportsbutikk. Det er en god idé. De har ofte et bredt utvalg av utstyr. Ja. Det er praktisk å finne alt jeg trenger på et sted. Hva slags sportsutstyr ser du vanligvis etter? Jeg ser hovedsakelig etter joggesko og treningsklær. Det er nødvendigheter. Komfortable sko gjør en stor forskjell. Absolutt. Har du en favorittsportsbutikk? Jeg liker den i sentrum. De har god kundeservice. La oss sjekke det ut sammen en gang. Leksjon 13. Utflukter i varmt vær. Jeg håper virkelig på varmt vær i sommer. Kanskje en tropisk destinasjon ville være perfekt for deg? Det høres fantastisk ut. Hva med Karibien? Det er mange vakre øyer å velge mellom. Nøyaktig. Hver og en har sin egen unike sjarm. Har du en bestemt øy i tankene? Jeg har tenkt på å besøke Jamaica eller Bahamas. Begge er fantastiske valg. Du kommer til å ha en flott tid. La oss begynne å planlegge denne ferien sammen. Leksjon 14. Matlaging med krydder. Jeg elsker å bruke krydder som hvitløkspulver og oregano i matlagingen min. Det høres deilig ut. Disse krydderne forbedrer virkelig smaken. Det gjør de. Hva er ditt favorittkrydder å bruke? Jeg liker veldig godt å bruke spisskummen. Det gir en så varm smak. Flott valg. Hvilke retter liker du å lage med den? Jeg bruker den ofte i gryteretter og karriretter. NAM. Hva er den neste retten du vil prøve? Jeg tenker på å lage en smakfull kyllingkarri snart. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne bli med deg på en smaksprøve.
Leksjon 15. Treningsfasiliteter. Jeg hørte at det er fasiliteter tilgjengelig for gjester å bruke i treningsstudioet. Det er praktisk. Er det en kleskode for bruk av treningsstudioet? Jeg tror det er ganske avslappet, bare ha behagelige treningsklær. Perfekt. Jeg liker å ha på meg noe som lar meg bevege meg fritt. Nøyaktig. Hva slags trening foretrekker du vanligvis? Jeg liker en blanding av kondisjonstrening og styrketrening. Det holder ting interessant. Flott valg. Jeg liker å gjøre litt yoga for å balansere det. Yoga er utmerket for fleksibilitet og avslappning. La oss planlegge en treningsøkt sammen, det blir gøy. Leksjon 16. Utforske alternativer. Gå videre og dra nytte av disse alternativene. Ja, de kan virkelig forbedre opplevelsen vår. Og hvis du har tid, bør du vurdere å kjøpe noen lokale snacks for å prøve. Det høres ut som en god idé. Å utforske lokale smaker er alltid gøy. Nøyaktig. Jeg elsker å oppdage ny mat når jeg reiser. Jeg også. Har du noen spesifikke snacks i tankene? Jeg har hørt at chips og dips er et must-prøve. Ja, og ikke glem de lokale søtsakene, de kan være herlige. La oss sørge for å ta noen før vi drar. Leksjon 17. Komme i gang med maling. Trenger du en pensel? Ja da, jeg hjelper deg gjerne med å komme i gang med maling. Det ville vært flott. Jeg er spent på å prøve noe nytt. Vi kan til og med gå og handle forsyninger sammen. Det vil jeg gjerne. Det blir morsomt å velge farger og materialer. Ja. La oss få alt vi trenger for å lage et fantastisk stykke. Jeg gleder meg til å se hvordan det blir. Det blir en flott opplevelse, og vi kan lære av hverandre. Absolutt. La oss gjøre det til en kreativ dag. Leksjon 18. Tradisjonelle suvenirer. Jeg fant en vakker gjenstand som har et tradisjonelt design. Det ser vakkert ut. Hva er det? Det er en håndlaget vase som gjenspeiler lokal kultur. Det høres ut som en perfekt suvenir. Kjøpte du den? Ja, jeg kunne ikke motstå. Det vil minne meg om denne turen. For et godt valg. Det er alltid hyggelig å ta med seg noe meningsfullt hjem. Nøyaktig. Det setter et personlig preg på hjemmeinnredningen. La oss fortsette lete etter flere unike gjenstander. Jeg vil også finne en. Definitivt. Jo flere minner, jo bedre. Leksjon 19. Street food culture. Det er flott. Er det vanlig å spise gatemat til frokost? Ja, mange steder er gatemat populært både til frokost og lunsj. Det er interessant. Hva slags retter har folk vanligvis? Du finner ting som risruller eller velsmakende pannekaker.
De høres deilig ut. Jeg vil gjerne prøve dem. De er vanligvis ferske og fulle av smak. Jeg kan ikke vente med å oppleve det. La oss sørge for å prøve noen. Absolutt. Gatemat er et høydepunkt på reise for meg. Samme her. Det er en så morsom måte å smake lokal kultur på. Leksjon 20. Kanadiske universiteter. Visste du at det er rundt 50 kanadiske universiteter? Ja, jeg hørte at de står alene som 4-årige gradsbevilgende institusjoner. Det er imponerende. Det viser hvor dedisert de er til utdanning. Absolutt. Hvert universitet har sine egne unike programmer og styrker. Har du et favorittuniversitet eller et du beundrer? Jeg liker veldig godt University i Toronto, den har et godt rykte. Det er et solid valg. Forskningsprogrammene deres er førsteklasses. Ja, og de tiltrekker seg studenter fra hele verden. La oss utforske mer om disse universitetene sammen. Leksjon 21. Lær av forskjeller. Det er interessant hvordan interesser kan bringe mennesker sammen. Ja, selv om de liker forskjellige ting, kan de bli venner. Absolutt. Du kan lære mye av noen med forskjellige perspektiver. Nøyaktig. Det utvider vår forståelse av verden. Har du fått venner med forskjellige interesser før? Ja, jeg har en venn som er interessert i fotografering, og jeg elsker å lære av henne. Det er flott. Jeg tror det å dele hobbyer kan styrke vennskap. Definitivt. La oss fortsette å utforske nye interesser sammen. Ja, det gjør livet mer spennende og berikende. Leksjon 22. Sjarmerende landsbyer. Avtalt. Vi kan også besøke sjarmerende landsbyer og nyte tradisjonelle engelske puber. Det høres ut som en perfekt plan. Jeg elsker å utforske lokal kultur. Ja. Sjarmen til disse landsbyene er vanskelig å motstå. Og pubene har ofte en så koselig atmosfære. Nøyaktig. Det er en fin måte å slappe av etter en dag med utforsking. Har du noen spesifikke landsbyer i tankene? Jeg har hørt gode ting om Cotswolds. Naturen er fantastisk. Det er et fantastisk valg. La oss inkludere det i reiseruten vår. Ja. Jeg kan ikke vente med å oppleve den lokale gjestfriheten og maten. Leksjon 23. Kjøkkenutstyr. Jeg fant skuffen under vasken perfekt for oppbevaring av kjøkkenutstyr. Det er praktisk. Jeg glemte å ta med meg, så det er flott å ha plass her. Ja, det holder alt organisert og innen rekkevidde mens du lager mat. Nøyaktig. Det gjør meg gal når ting er spredt rundt. Har du tenkt på å legge til noen ekstra lagringsløsninger? Jeg tenkte å skaffe noen beholdere for krydder og redskaper. Det er en smart idé. Det vil hjelpe å holde ting ryddig. La oss lage en liste over hva vi trenger neste gang vi skal handle.
God plan. Jeg er spent på å sette opp en funksjonell kjøkkenplass. Leksjon 24. Historiske konflikter. Fredelig på denne tiden var det konflikt mellom nybyggerne og indianerne om land. Ja, det er en kompleks del av historien som formet relasjoner. Absolutt. Å forstå denne dynamikken er avgjørende for læring. Hva tror du var hovedårsakene til disse konfliktene? Grunneierskap og ressurstilgang var vesentlige faktorer. Det gir mening. Det fører ofte til misforståelser og spenninger. Ja, og det er viktig å gjenkjenne virkningen på begge sider. Definitivt. Vi bør fortsette å diskutere disse historiske hendelsene. Å forstå historien hjelper oss å navigere vår nåtid bedre. Leksjon 25. Viktig utstyr. Når du går på tur, er det viktig å ha utstyr som solide sko og en ryggsekk. Ja, det er flott. Det utgjør hele forskjellen i komfort og sikkerhet. Jeg tror også å ta med mye vann er avgjørende. Absolutt. Å holde seg hydrert er nøkkelen, spesielt på lengre turer. Har du tenkt på hva annet du skal pakke til turen vår? Jeg skal sørge for å inkludere snacks og et førstehjelpsutstyr. Godt tenkt. La oss dobbeltsjekke utstyret vårt før vi går. Definitivt. Jeg vil være fullt forberedt på eventyret vårt. Jeg gleder meg til å gå løypene med deg. Leksjon 26. Utforsking i ditt eget tempo. Å ha friheten til å utforske i ditt eget tempo er så forfriskende. Absolutt. Det lar deg nyte opplevelsen fullt ut. I tillegg hjelper det deg med å absorbere alt rundt deg. Ja, og det tar bort presset med å stresse. Nøyaktig. Det gjør det også morsommere å reise. Jeg elsker å kunne stoppe og ta bilder når jeg vil. Jeg også. Å fange minner er en så stor del av reise. La oss sørge for å planlegge turer som gir denne friheten. Ja, jeg gleder meg til vårt neste eventyr. Leksjon 27. Rengjøringstips. Det gjør det så enkelt å rydde opp etter matlaging. Det er et flott forslag. Det skal jeg implementere. Ja, å holde et ryddig kjøkken gjør matlagingen enda morsommere. Absolutt. Jeg liker å ha en ren arbeidsplass når jeg lager mat. Det hjelper med fokus og kreativitet. Ja. La oss dele flere tips for å holde kjøkkenet vårt organisert. Definitivt. Jeg elsker å lære nye hacks for effektivitet. Jeg også. La oss gjøre matlaging til en morsom og enkel opplevelse. Jeg er spent på å prøve ut disse ideene sammen. Leksjon 28. Essentials for kjøkken. Skuffen under vasken er perfekt for oppbevaring av rengjøringsutstyr. Det er praktisk. Jeg glemte å ta med meg, så jeg bruker det som er her. Ikke noe problem.
Det er alltid godt å ha et bestemt sted for disse varene. Absolutt. Det holder alt organisert og lett å finne. Har du tenkt på hva annet vi kan trenge på kjøkkenet? Jeg synes vi bør fylle opp med oppvaskmiddel og svamper. Flott idé. La oss lage en liste så vi ikke glemmer noe. Ja, på den måten kan vi ha alt klart til matlaging. Jeg gleder meg til å komme i gang med noen måltider sammen. Leksjon 29, venter på betaling. Ikke noe problem. Jeg kan vente. Her er regningen din, det kommer til 180. Takk. Jeg setter pris på tålmodigheten din. Selvfølgelig. Å vente er ingen problemer i det hele tatt. Jeg vil bare forsikre meg om at alt er ordentlig ordnet. Det er viktig. Det holder ting klart og organisert. Ja, og jeg skal sørge for å tipse godt for god service. Det er en fin gest. Det viser takknemlighet for arbeidet deres. Absolutt. La oss nyte måltidet når alt er ordnet. Jeg kan ikke vente med å grave inn. Leksjon 30. Lokale møter. Ja, jeg hadde noen fantastiske møter med lokalbefolkningen under turen min. Det er flott å høre. Bodde du hos en lokal familie? Ja, jeg bodde hos en lokal familie, og de var utrolig imøtekommende. Det må ha vært en fantastisk opplevelse. Hva lærte du av dem? De lærte meg om tradisjonene deres og delte deilige hjemmelagde måltider. Det er så spesielt. Det er den beste måten å fordype deg i en kultur. Absolutt. Jeg følte at jeg var en del av familien deres. Disse minnene er ofte de mest verdsatte fra reiser. Jeg er helt enig. La oss planlegge en tur sammen for å oppleve det. Leksjon 31. Å feire vitenskapen. Jeg tror det er viktig å feire vitenskapens under med alle. Absolutt. Vitenskap påvirker livene våre på så mange måter. Ja, og å dele den spenningen kan inspirere andre. Det kan vekke interesse hos unge sinn, oppmuntre til læring. Hva er noen måte vi kan feire vitenskapen i samfunnet vårt på? Vi kan organisere arrangementer eller workshops for å engasjere folk i alle aldre. Det er en god idé. Praktiske aktiviteter kan gjøre det morsommere. Ja. La oss brainstorme noen aktiviteter som alle kan glede seg over. Jeg gleder meg til å komme i gang med dette prosjektet sammen. Leksjon 32. Lære engelsk. Etter at jeg la meg, så jeg et engelskspråklig program. Det høres produktivt ut. Hvordan var det? Det var ganske engasjerende. Det hjalp virkelig med mine lytteferdigheter. Det er flott. Å se programmer kan være en morsom måte å lære på. Ja, og det utsetter meg for forskjellige aksenter og ordforråd. Fikk du opp noen nye phraser? Det gjorde jeg. Jeg skrev ned noen som jeg vil øve på.
Kjempebra. La oss bruke dem i samtalene våre. Sikkert. Å øve sammen vil gjøre det enda enklere. Leksjon 33. Deilige smaker. Det høres interessant ut. Det krydret? Ikke for krydret, men full av smaker som virkelig dukker opp. Det perfekt. Jeg elsker retter som smakfulle uten å være overveldende. Nøyaktig. Det gjør måltidet hyggelig for alle. Hvilke ingredienser tror du de bruker for å oppnå den smaken? De bruker ofte en blanding av urter og krydder for å forsterke smaken. Jeg vil gjerne lære mer om hvordan du lager mat med disse krydderne. La oss finne en oppskrift og prøve den sammen. Ja. Å lage mat sammen høres ut som en morsom plan. Leksjon 34. Innkjøp av dagligvarer. Det høres perfekt ut. Hva slags ingredienser selger de? De har en rekke ferske råvarer, korn og krydder. Det flott. Jeg elsker å handle på steder med stort utvalg. Jeg også. Det gjør matlagingen så mye morsommere. Det noen spesielle ingredienser du håper å finne? Jeg ser etter unike krydder og eksperimenterer med matlagingen min. La oss lage en liste over hva vi trenger før vi handler. God idé. Jeg gleder meg til å se hva vi oppdager. Det blir et eventyr i matbutikken. Leksjon 35. Komme til sentrum. Hvilken buss bør jeg ta for å komme til sentrum? Ja, du kan ta enten buss 14 eller buss 22. Begge går dit. Det nyttig. Vet du hvor ofte de løper? Buss 14 kommer hvert 10 minutt, mens buss 22 litt sjeldnere. Stor. Jeg tror jeg går med buss 14 da. Godt valg. Det vanligvis mindre overfylt også. Perfekt. Jeg vil sørge for at jeg har en komfortabel tur. Gi meg beskjed hvis du trenger flere tips til reisen din. Jeg vil. Takk for hjelpen.